Ja, nå er vi på Havly hotell. Og i kveld skal det være reiselivskveld. Og det er jo litt nytt for mitt vedkommende. Jeg har aldri vært med på det. Hverken som deltaker eller å snakke på reiselivskveld. Men jeg tar utfordringen og skal prøve å si litt om dette med reiser til Israel. Det er jo med Israel for fred som har møte her, og da vil de gjerne høre litt om dette med reiser til Israel. Og hvordan dette ligger an nå dette året. Jeg representerer jo nå Logos Tours Limit AS, som har et samarbeid med Fokus Reiser Kristiansand. Og vi har jo nå da planlagt en hel del turer. Blant annet da til Israel. Vi skal ha en tur nå 12. februar, som blir da en tur for sentralstyret i Psoriasisforbundet, som skal ned der og se på forholdene ved Dødehavet, og en tur til Eilat, og få reise litt rundt. Og vi håper nå på å få godkjent helsereiser til Israel. Og med det samme så kan jeg jo også nevne at vi har også da planer om helsereiser til tidligere Jugoslavia, nærmere bestemt Kroatia, Brela, som ligger ved Adriaterhavet og et ypperlig sted da for revmatikere. Vi ser det slik at Norge trenger litt varme. Nå har vi hatt en kald vinter. Og det er godt å ha vinterferiested. Når det gjelder Eilat i sør Israel, så er jo det den største turistbyen. Og den ligger jo da som nummer to når det gjelder Norden, på det største da som driver i turistreiser. Storbritannia ligger foran, men Eilat kommer som nummer to. Og det er jo da spesielt mellom oktober og april dette gjelder. Disse reisene gjør jo godt på hele mennesket, om jeg kan si det sånn. At det er en kombinasjon av dette, å bade og nyte varmen, men også å få se dette utrolige, fantastiske landet Israel. Og når det gjelder Eilat, så ligger det bare 4 timer fra Jerusalem, så der kan en få en fin kjøretur gjennom ørken og komme da til Jerusalem og få sett den unike byen, som har så utrolig mye historie. Ja, det er jo en åndelig by som bare gjør noe med følelsene våre. Det gjør noe med oss, uansett hvilken innstilling vi kommer med. De fleste av oss har jo hatt bibelhistorie på skolen, og Jerusalem, det er noe kjent med det. Men vi har også mange andre byer rundt, og nå er det Nazaret som skal feires rundt om århundreskiftet. Så er det jo 2000 år for Nazaret, og det skal feires. Det er også neste år 50 år siden Israel ble opprettet, og dermed så skal det store feiringer til. Jeg var på en reiselivsmesse i Oslo for 3 uker siden, og da snakket jeg med turistattachéen, eller turistlederen, ambassadøren, da, for han var fra Eilat, men driver da her i Norden, Skandinavia, og reiser rundt og informerer om det som skal skje fremover i dette landet. Og han regner med at 6 millioner skulle besøke landet rundt om disse årene da, med feiringer i Israel. Så det er mye positivt og mye spennende som ligger foran. Og jeg vil jo bare nå i kveld, når jeg skal være med her, virkelig bare til folk som ikke har vært i dette landet, så må jeg jo bare si at de må reise. Og Jerusalem, det bør jo alle ha sett en gang i løpet av livet. Men det som viser seg, det er jo det at har du først vært der en gang, så må du tilbake.
Så det er mye som ligger foran, og vi skal ha nye brosjyrer nå som kommer, og Fokus Reise Kristiansand har jo allerede gått ut med ganske mange turer nå. Og det er stadig grupper, skoleklasser, foreninger og menigheter og privatpersoner som reiser til dette landet. Og det er flott. I fjor så var det altså totalt 20.876 personer som reiste fra Norge til Israel. Unnskyld, det var i 95. Så fjoråret har de sannsynligvis ikke fått statistikken på, men det er bra. Og vi syns at dette, å få komme til dette landet og få være med. Når det gjelder da Netanya, som vi skal ta for oss litt her i kveld, så er jo blitt vennskapsby til Stavanger. Det er jo også en fantastisk turistby som har mye å by på, og som ligger slik til at det, du kan nå rundt til mange av byene rundt. Bo i Netanya, bo billig. Vi har tilbud nå på reise med hotell en uke til 4600. Og det er en veldig rimelig tur med å bo på hotell med frokost en uke. Så du kan da få bade i Middelhavet og være i Netanya, pluss at du da kan ta dagsturer og reise rundt Israel. Og det samme kan du gjøre fra Eilat. Så jeg vil bare oppfordre rogalendinger, alle som hører på ETV, og tenke på å planlegge en tur til Israel. Og så spør du kanskje, ja, men er det trygt å reise til det landet? Vi hører så mye om uro. Ja, det er trygt. Jeg har vært reiseleder i Fokus og i Globus, og de som reiser nå i 12 år til Israel. Og det viser seg at Fokus kan gå ut med det, at de har aldri hatt noe skader eller som følge av uro og krig på alle disse årene de har sendt turister til landet. Begge sider, både araber og jøder, de passer veldig godt på turistene. Det er, de er avhengige av turisme, og derfor så er de flinke til å beskytte oss mot alt som er av uro. Det skjer som oftest på grensene, og det blir noe som ofte slått mye større opp i media enn det behøvdes. Så når det gjelder da Jerusalem, så er det jo det jeg fikk høre nå, det var jo dette at det er 200 sentralbyrå, altså journalister som er i byen og som har kontorer i den byen, så det er jo virkelig verdens midtpunkt. Det skjer det nå i Jerusalem, så er journalistene der med en gang og skriver om det som skjer. Så vi må bare se at Jerusalem, det er en unik by. Det er en by som denne boka, Bibelen, taler veldig mye om. Og derfor så er det også mye kamp om den byen. Nå er den åpen både for jøder, arabere og kristne. Den fungerer som en fri og åpen by i dag, og derfor så må aldri Jerusalem deles. Den må være. Den er jødenes hovedstad. Den ble erklært til det for 3000 år siden av kong David. Og derfor så tror vi at den skal forbli udelt, og at den skal være. Blir den delt, så vil det bli en... Da blir vi bundet opp, og da blir det ikke den friheten som har vært med denne byen. At alle kan komme og føle seg fri og trygg i den byen. Så vi gleder oss over Israel og det som Gud gjør i dag med profetiene. Han oppfyller løftene i dag foran øynene våre, og jeg må si på min egen del så føler jeg det som et privilegium og en ære å få være med og drive disse reisene til landet og ta turister til landet, og også være med å velsigne dette landet og dette folket. Så har jeg bare til slutt lyst til å si at jeg synes jo det er veldig bra med ETV, som sender mye bra programmer. Både om Israel og om kultur. Det er mye bra kulturprogrammer. Vi har evangeliesenter, og vi har mange fine kristne programmer, misjonsprogrammer, og det trenger vi. Vi trenger denne kanalen. Og nå vil jeg bare oppfordre
oppfordre dere som ser på denne kanalen og er blitt glad i denne kanalen, at dere nå står på, slik at de får fortsette. Det er snakk om bare 14 dager til, og så kommer det inn TV Vest med sine pengespill og sport og nyheter. Men det har vi nok av ellers, og nå vil vi ha disse programmene til ETV. Og du må bare skrive et brev og send inn og si din mening at du fortsatt ønsker ETV. De skal få en kjempebunke med brever. Vi ønsker at de skal fortsette. Og disse gutta som jobber her, de gjør en fantastisk innsats for oss seere. Og om jeg ikke kan gå god for alle programmene, så synes jeg de har veldig mye bra. Og jeg ønsker fortsatt ETV og ønsker dere lykke til videre.